Okay guys, back at it again here to get some crazy ass bikes. All the guys are ready, we got the crooks, we got the hooks, we got it all settled out. So hang along guys and check it out. Ikke løp fra meg, jeg ville si noe. Jeg ser du løper som en jævla dino. Jeg ville bare at du skulle bli tur. At det skulle bli tur. Min Valentino. Ikke løp fra meg, jeg ville si noe. Jeg ser du løper som en jævla dino. Jeg ville bare at du skulle bli tur. At det skulle bli tur. Du er nydelig som du fucking ser. Jeg savner deg hver dag. Du er min, ja, du var min, du er jeg mistet. Jeg har broken ass fuck, puller bare gatteren, bare skyter på meg, altså. Sitter så depressiv i rommet mitt, jeg er gal. Vet da faen hva jeg skal gjøre. Vet da faen hva jeg skal gjøre. Søsteren min, hun er der på øde, rusen hele tiden der, og jeg vil bare dø, ja. Vet da faen hva jeg skal gjøre. Min Valentino, ikke se på meg, jeg ville si noe. Min Valentino, ikke løp fra meg, jeg ville si noe. Ville bare si noe. Min Valentino, ikke løp fra meg, jeg ville si noe. Jeg ser du løper som en jævla dino. Jeg ville bare at du skulle bli tur. At det skulle bli tur. Min Valentino, ikke løp fra meg, jeg ville si noe. Ser du løper som en jævla dino. Jeg ville bare at det skulle bli tur. At det skulle bli tur. Okay guys, we're back on land, checking out this incredible catch. Check it out. Yo, Nicky's Fender, you badass motherfucking fisherman, taking these bad boys out of sea. Check it the fudge out guys. These three, we got another badass over here and a couples over there. Ray, Sarah, this is Casper. This is Unknown. And who the fuzz is over here? Badass. Open the camo. Not good to see, Okay guys, we're out here fishing. If you want to join our tour, fishing bikes, check it out. Book your tour today online. Underwater bike diving tour. See you on tour guys, your ultimate tourist experience. It's Olo Lava checking out, and also not forget to buy this incredible towel changing outfit at Brim and Tinder. Great outdoor condition, you feel safe, you feel warm, you feel tucked in for good, and you don't have to show nudity to surroundings. So I hope to see you back again another time, and remember to like and subscribe, and see you next time guys. Check it out.